Disse to bjørnene har veldig mye til felles, men bor på helt forskjellige steder i verden og har tilpasset seg hvert sitt miljø. Så jeg lurer på, er det to forskjellige arter, eller er det egentlig samme art? Og hva er egentlig en art? Og i dag så har vi med oss deg, Petter Bøkemann. Hei sann. Så hva er egentlig en isbjørn? Isbjørn er en litt røslig bamse som traver rundt oppe rundt Nordkalotten, altså sånn Nordpolen og tilstøtende herligheter, og lever av sel og andre daue ting som driver i land. Dette er et rovdyr, en ganske svær art. Det skal alltid en isbjørn her, og så er det ikke akkurat noe smådyr. Det er sånn at jo kaldere dyr lever, jo større er de gjerne, hvis du er et varmblodig dyr i utgangspunktet, rett og slett for å holde varmen litt bedre. Isbjørnens nærmeste slekting, det er disse svære brunbjørnene, kodiakbjørn og grizzlybjørn og disse andre som holder til sånn, i grenseområdene mot ødeområdene i Alaska. Ja, så bor isbjørnen bare på isflak på Nordpolen, eller finnes den også andre steder? Ja, den er forbausende mye sånn isflakdyr. Man ser for seg at isbjørnen traver litt rundt på land og sånn. Det gjør den ikke. Brunbjørn gjør det. Brunbjørn den skal ete blåbær og den slags. Men isbjørnen den er en ren kjøtteter. Og det kjøttet du får tak i oppe i Nordishavet, det er i all hovedsak sel. Og det betyr at du må ut på isen for å jage. Isbjørnen går mye godt etter selunger, og kan også ta voksen sel. Ligger gjerne og venter ved pustehullene. Liksom selen kommer og sier og skal til å liksom dykke ned, måker isbjørnen klørne i maskapånd, og isbjørn har, i motsetning til brunbjørn, som har sånne litt sånn lammegraveklør, så er isbjørn sånne ordentlig krumme kjøttkroker, så tar han tak i maska på selen, og så drar han selen opp av pustehullet. Da er jo da gjerne pustehullet litt mindre i diameter enn selen, så når den selen kommer opp, så er den på en måte ferdig sløya innvendighåndene ligger igjen i sjøen. Og så spiser den sel av, og det blir, dette er jo hvit snø, ikke sant, og det er mye blod, og det ser veldig dramatisk ut. Men det jeg reagerer litt på er at den isbjørnen, den ligner jo veldig på en brunbjørn. Likevel så er den jo helt forskjellig. Hvordan kan det ha seg? Ja, isbjørn er en ung art. Det er en ganske ny art, rett og slett. Den er et resultat av istidene. Og vi har hatt istider 2,5 millioner år på planet vår. Vi kan si at vi er isbjørn 2,5 millioner år på planet vår. Og i utgangspunktet så var den altså en variant av grizzlybjørn, disse svære slampene av noen amerikanske bjørner, som da i stedet for å ete blåbær og laks, som de gjør i Uniten, og gå i dvale, i stedet for hengav seg ut på isen for å jakte sel og leve av dem. Og der var det sånn at de som var best kamuflert fikk tak i mest sel, og dermed så er det de hvite bjørnene som er igjen av disse her. Og så er det et par andre særegenheter. Hvis vi skal se forskjell på en isbjørn og en brunbjørn, så er trikset det å kikke under pelsen på den. For brunbjørnen har hvit hud, og isbjørnen har svart hud. Men isbjørnpelsen er gjennomsiktig for infrarødt lys, eller varmestråling, men den er ikke gjennomsiktig for lys i det synlige spektret det viser. Så vi ser solen reflektere isbjørn, så han ser hvit ut for oss, men hadde vi sett på den med et IR-kamera, så hadde den sett svart ut, for da hadde du sett den svarte huden under, og det er med rett og slett på å varme opp isbjørnen, som steller seg med breisida til sola. Akkurat, så det er sånn han holder seg varm? Ja, men grunnen til at disse er såpass like, det er jo at brunbjørn og isbjørn, grizzlybjørn for å si, er såpass nært beslektet at det er ikke lenger fra hverandre at disse faktisk får barn med hverandre av og til. Da får du noe som kalles for en pissler, som er sånn, skal jeg si, jeg ser en sånn blandingsdyr ut. Den er litt brun og litt hvit, i sånn litt umotiverte flekker rundt, og ikke funker den som isbjørn, og ikke funker den som grizzly, og den går og leter etter sel i skaven eller blåbær ut på isen, og ting skjærer seg stort. Så du har ikke en bestand av sånn mellombjørner, men det hender at det dukker opp sånn pisslybjørner. Nettopp. Så det betyr at isbjørn og brunbjørn kan få barn sammen da? Ja, de kan få levedyktig avkom, og de er fertile, som du sier, altså de kan få avkom selv. Ofte når vi snakker om arter, altså det som gjør en art, det er jo nettopp det at de ikke får avkom sammen. Det er liksom det klassiske ideen om hva er en art. Jo, det er en gruppe dyr som kan få avkom sammen, men som ikke kan få avkom med andre.
Altså, ja, det jo ikke helt sånn i virkeligheten. Hest og esel et eksempel som sikkert alle kjenner til, som du kan få muldyr av, men muldyr i seg selv sterile, og dermed så blir det ikke en bestand av muldyr, for de kan ikke få unger selv. Men et muldyr, det det du får hvis du parer en eselhingst med ei hoppe. Hvis du gjør det motsatt, hvis du tar en hestehingst og parer med en eselhoppe, da får du et dyr som sterkt som et esel og har utholdenhet som en hest, altså fullstendig ubrukelig dyr på absolutt alle måter, bortsett fra en ting. De kan få unger, i hvert fall de fleste av dem. Og dermed så kunne du sett for deg at du hadde hatt en bestand av mulleser, ikke av muldyr, men av mulleser, altså det andre dyret. Der ville du kunne fått det, men dette klart. Dette dyr som bare oppstår under kunstige forhold. Hest og esel lever i utgangspunktet ikke på samme sted. Løve og tiger, likens, kan få avkom, blir noen vanvittig digre slamper av noen kattedyr. Største kattedyret i verden en som heter Hobbs, som det vi kaller en liger. En løvefar og en tigermor. Blander du motsatt vei, så får du tigoner, og de ganske små, de mindre, både løver og tigre, litt sånn flekkete ofte, og der det en del som fertile igjen. Sånn at det ikke nødvendigvis vanntette skott mellom arter. Det vi ser på som en god art, ikke nødvendigvis en god art. Så hvis du begynner å spørre zoologer som meg, hva en art, så får du omtrent like mange svar som det du spør zoologer til. Jeg har jo aldri sett en isbjørn før i mitt liv, og ville jeg merket det hvis isbjørn ble utryddet i morgen? Det et godt spørsmål. Det en del dyr som vi ikke merker at forsvinner, og så det en del dyr som opp til flere av oss helt sikkert hadde vært helt fornøyd med at forsvant. Hjortlusflue for eksempel, sikker på at du blir ikke lei deg bort i Artsbanken hvis hjortlusflua dør til morgen, gjør du det? Vel, kanskje ikke personlig, men... Jeg har ikke tenkt å grine. Det holdt på å si en innvandrerart, det sannsynligvis vi som har klart å innføre den også. Men økologi sånn at vi har ikke helt oversikt over hva alle disse tilbakevirkningene. Det litt som en sånn pinnespill, eller sånn mikado, hvor du har en haug med pinner, og så legger du det på bordet, og så slipper du dem munter farge på, og så skal du ta bort pinner, klassisk for hele familien. Og så kan du faktisk ta ut en del pinner uten at du gjør noe, men så du uheldig, og så rører du på en gæren pinne, og så raser haven. Og vi vet ikke hvem denne pinnen på forhånd. Ofte kan det ta litt tid før vi ser ettervirkninger og sånne ting. Alle har sikkert hørt om dronten, denne fuglen på Mauritius, som var det første dyret som vi skjønte at vi hadde utryddet i verden. Og det først i dag at vi begynner å se bivirkningen av at dronten har dødd ut, fordi den har drevet og spredd frø fra en del trær som nå ikke blir spredt fordi dronten ikke finnes lenger. Og det altså 300 år siden at dronten forsvant. Så det ikke sikkert du merker det i din levetid. Det ikke sikkert det noen virkning, eller det kan være en virkning, og den kan komme fort og hardt og innmari ubehagelig. Vi vet ikke. Og tusen takk til Petter Bøckmann. Har du en art som du vil at jeg skal lage en video om, så kan du enten sende meg en e-post eller skrive i kommentarfeltet under. Og husk at hvis du vil vite mer om isbjørn eller alle andre norske arter, så kan du alltid gå inn på artsdalsbanken.no.